Yo lads, hva skjer? Jeg kommer tilbake til en episode på min kanal, og i dag skal vi ut på den Edwards Pepiros Challenge igjen. Og vi skal bytte, eller vi skal gjøre det Keyswitch Challenge, som vi sier at vi skal bytte to knapper på keyboardet mitt. Og det får vi se når vi starter episoden, men håper dere liker det her. Vi skal bringe tilbake det Edwards Challenge, så husk å kommentere, veldig viktig, hashtag challenge, og så hvilken challenge skal vi gjøre til neste episode. Og så husk å gi meg like, dislike, subscribe, del kanalen videre, whatever, så jeg kan forbedre meg på YouTube. Og tusen takk nå for 1000 abonnenter. Husk også å kommentere gjerne hva dere ønsker å si med på kanalen. Men det skal komme litt Eske, funny moments fra Eske, siden det var ganske hype på. Og fortsette med bedre challenge, men jeg trenger mer hjelp av dere til å finne challenge, folkens. Uansett, chatta til du ved siden av meg, men i stedet for å stå og høre på meg nå og prøve å starte videoen min, så tenker jeg bare vise et klipp, så enjoy det klippet. Kan vi spille i gang det jævla? Hei folkens, jeg tok et vanlig game her, og det er for drømmen ut, og sånn her går det. Yay! Guess who? Beautiful tonight! Og yo lads! Hva skjer? Og vi er tilbake her nå. Vi har nettopp hoppet inn en runde med Nexus. Dette blir first try, som sagt, så uansett om jeg taper vinner, kommer til å uploade Pokémon min. Og vi skal ha det key switch challenge, så når det kommer på mitt keyboard, som dere kommer til å se her nå, så skal vi switche to knapper. Vi skal switche A med D og D med A. Så får vi se hvordan det går, folkens. Dette blir first try, som sagt, så vi bare gjør det. Og det kommer til å uploade uansett, men i dagens episode så tenkte jeg å snakke om et tema som er ganske relativt vanlig til litt vanskelig, så jeg tenkte å snakke om drama i dag, og hva slags type, oi, det kan jeg ikke gjøre, hva slags type drama. Det kommer til å bli snakket, kommer til å snakke litt om server community, og hvordan jeg ser PP Heroes i forhold til andre servere. Så jeg har ganske god erfaring fra bare være på forskjellige servere og bli kjent med det, og forskjellen fra å være på en norsk server til å være på en engelsk server er stor, og enkle ting som det, bare ta for eksempel et YouTube community her på norsk server. Som dere ser nå, så har vi fått en rant på Slayer Andreas i siste, og det er mange delte meninger om det, men personlig så kan jeg si at jeg hadde noe innblanding i det, men jeg var ikke direkte med på det, og den ranten, den er selvfølgelig galt å lage en sånn, men det er også vel fortjent i enkle situasjoner når han har stått og dissa spillere, sånn som meg, han har gått rundt og dissa meg. Og det jeg håper som skjer da, det som skjer da, i et norsk community basert på... Hvorfor faen tok jeg den challengen her? Ok, folkens, jeg er tilbake. Bare rett og slett. Men ja, tilbake med det vi snakket om. Vi snakket om drama, og drama mellom YouTuberer da, hvordan det er YouTuber. Hvis du er en YouTuber, sånn for eksempel meg, og jeg kan ikke si når jeg er stor, men vi tar meg som et eksempel, og hvis jeg gjør noe galt, så vil det bli oppblåst. Jeg hater deg, challenge. Sånn ser jeg kan... no! It's impossible, guys. Ok, vi må nesten bare... kom igjen da, ok. Ok, vi må trykke på A for å gå til... Nei, vi kan trykke på A for å gå til høyre. Og D for å gå til venstre, ok, sånn. Nesten, men... Ja, sånn som jeg kan bli utsatt hvis jeg sier noe, og dere er fanbase, min sant? Dere vil reagere mye sterkere på hva jeg sier, motsatt til hva kanskje en av dere sier, og... Det er det som er litt kjipt med å være en YouTuber, sånn at man gikk... kult med det, men egentlig ting som det er relativt kjipt i for meg. Og et godt eksempel på det som jeg prøvde å si for litt siden, det er Slayer Andreas. Han ble utsatt, eller han utsatte en mindreåring for nettmobbing, og det var selvfølgelig flere sier i den boka der. Jeg kan ikke se på det, for eksempel Jonas den fyren lag da, det er kun en del, men det er selvfølgelig utrolig skuffet jeg ble av Slayer når han gjorde det. Og som sagt, han er voksen, men det ble oppblåst så mye mer, det ble så mye mer ut av det. Det ble liksom, han gjorde det så mye mer ut av en liten sak, egentlig. Og han fikk mye hate, og det kan gå til at han fortjener det ikke, men for meg, sånn jeg ser det, så er Slayer egentlig en hyggelig person. Men han sliter med egne ting som jeg ikke skal nevne nå, men det er sånn som skjer med han på nettet. Man kjenner ikke hverandre, man er usikre, og hvis man blir presset nå, så gjør man feil ting. Og det jeg ønsker å gjøre da, for Slayer Andreas, jeg ønsker alle sammen, neste gang jeg ser han, ta også... gi han eventuelt en like på videoen hans, send han en hyggelig melding, og så skriver dere at
fra nylig, et eller annet med meg, da bare skriv dere som er mine fanbeste folka, dere bare skriv neste gang vi ser Slayer, skriv We love you Slayer, og så hashtag nylig army eller noe sånt folkens, bare for å hjelpe gutten for å smile igjen, siden han har hatt det litt tøft nå etter det, og jeg vet også, nei, jeg har også blitt utsatt for sånne ting, jeg har søkt YouTube-rank forresten, og det som skjedde med YouTube-ranken min er at sånne som jeg bare føler nå er at jeg ble avslått som YouTube-rank, jeg ble avslått fordi jeg har tidligere problem, vært oppe i tidligere handlingen på denne serveren her, sammen med moderatorsøkningen min. Jeg kunne bli tatt inn som intervju, men dessverre så ble jeg avslått fordi jeg har gjort mye dumt på serveren, og jeg har nå fått vite at jeg har mulighet til å bli YouTuber, men jeg må først bevise for Stabben at jeg er en god gutt, og med det folkens håper jeg dere kan hjelpe meg, og jeg skal selvfølgelig gjøre en god del selv, og jeg skal nå prøve folkens, jeg skal ikke søke YouTuber igjen før høstferien, så jeg skal prøve så godt jeg kan folkens, for deres skyld, sånn at dere blir mer, og for kanalen sin skyld, sånn at jeg utvikler seg, og at jeg skal få tak i den ranken, og jeg er helt sikker på at jeg klarer folkens, jeg har støtten deres i bakken, men uansett folkens, jeg vil ikke at dere skal gå rundt på serveren og spamme et eller annet med oh my god, dere så ikke det, vi er tilbake nå. Jeg vet ikke at vi skal gå rundt og si hvor fucking nylig YouTube-rank eller ikke, men jeg vet, jeg skal fortjene den, og jeg skal vise det de neste en og en halv månedene på at jeg har forandret meg fra det jeg var før, og mange av dere kjenner meg sikkert, men det er hvertfall det. Så det er mye drama, jeg har vært med drama, ok, vi må klare det riktig, jeg har vært med drama selv, folkens, og det er ikke koselig når du blir satt i slike situasjoner, og jeg har gledet meg lenge, men dessverre, folkens, men jeg slutter ikke, det er snart skole for meg, men det har ikke så mye å si om jeg har en tag eller ikke, det eneste jeg har å si er at det hjelper meg å opplyse folk om kanalen min, sånn at jeg kan bli større på YouTube, og det er noe jeg ønsker, og det er egentlig, ja, vi skal prøve, det er basically det, folkens, det er ikke så mye mer, vi skal bare komme oss opp hit nå, men jeg gikk litt off tema her, siden vi snakker om drama, og spesielt stor, my god, den jævla RIP, ok, vi spør han pent. Ok. Kan du live? Jeg filmer. Da uploader jeg. Vær så snill, liv. Da uploader jeg. Gjør det for YouTube. Vær så snill. Ok, folkens, men mens han der bestemmer seg hva han skal gjøre, så bare si at drama på Papyrus er veldig mye. Alt for nylig. Åh. Tusen takk. han gjør det. Oh my god. Seriøst, han skal gjøre det. Ta slash up. Okay, vi går for... han gjør det. Oh my god, det var litt feil. Tusen takk, shoutout, ja, men du har sett folkens. Pipiros, mye drama, jeg har vært med det selv, og jeg får det sikkert utplank, hvis det er noen som lurer på det. Jeg har ikke tenkt å søke, før jeg vet at jeg har, liksom, at jeg blir sett på en riktig måte, og det er egentlig det, folkens. Tusen takk for at du så på. Kavis ble litt rotet episode, men det er egentlig det, jeg vil bare supporte Slayer Andreas i denne videoen her, og fortelle litt om drama. Litt sånn generelt da, om hvordan drømmen blir sett på. Det er alltid flere sider ved en sak, så husk det, folkens. Bare gi han et hjerte, også hashtag nylig armen neste gang de ser han. Det har vært utrolig fint, så del videoen gjerne rundt med folk. Og så ses vi i neste episode, folkens. Dette var... Yay! Peace out! Okay, det funker aldri, så mens vi venter på at videoen skal avslutte, så bare husk å slenge inn en like, subscribe, abonner. Det vil jeg gi meg helt lov til å se på BMW på YouTube, og husk å kommentere med hashtag challenge til hva du vil si.